Ludvig Holberg var professor i historie ved Universitetet i København, da tvillingrike Danmark-Norge fikk sitt første offentlige teater i 1722. København var hovedstaden den gangen og hadde 70 000 innbyggere. Til sammenligning så hadde Bergen, som var hovedstaden i Norge, bare 15 000 innbyggere. Et voksende borgerskap og et blomstrende næringsliv gjorde at det var behov for nye underholdningstilbud. Og teatret i Lille Grønnegate åpnet med en forestilling av den franske teatermannen Molière, som het Den gjerrige. Men den andre forestillingen var Ludvig Holbergs første komedie, Den politiske kannestøper. Og det ble stor suksess. Folk var begeistret over at det gikk an å spille teater på dansk, for til den tid hadde man bare opplevd skuespill på fransk ved hoffteatret i byen. Og den til da litt knusktørre professor Holberg ble det nye teaterets husdikter. Under sin poetiske raptus, som han selv kalte det, sin skrivedille, så skrev han 15 komedier i løpet av 15 måneder. Og alle komediene er såkalte karakterkomedier. Vi kaller dem det fordi hovedpersonen i handlingen har en eller annen stor feil eller lyte i sin personlighet eller sin karakter. Holberg ville underholde, men han ville også oppdra sitt publikum. Og han utleverer disse personenes feil eller mangler til vår medfølelse og latter. Holberg skrev på prosa, og det var også nytt. Han var dessuten ganske dristig i sin bruk av lavkomikk. Han så hva folk moet seg over, og han ga publikum det de ville ha.